Hvordan går det, når du er der? Physik, Stein und Eisschlaggefahr. Wir nicht begehen. Wir nicht begehen. Was ist das? Sykkelfester altså? Nej. Skal jeg sykkelfester? Nej. Du skal ikke sykle med mig. Men pappa, det er ikke lov at sykle der. Pappa, det skal råst stein. Det er hjelm på oss. Jo, stein og is. Det er hjelm. Ei slagge før jeg, så det er. Farlig, så det er. Faktisk, spør du meg? Nei! Ja, vær forsiktig da. Pappa! Der! Kan ikke noen ta oss her lang? Ta bilder av meg, du! Jeg holder på å filme! Ja, da skal vi få gjennom her! Jeg filmer deg gjennom! Jeg skal filme inn i her! Men jeg vil ta... Jeg vil gå under der! Ja, da har vi hjelmen på som er sittende der! Kanskje vi skal ha på sånn... Ha dere kapt over dem? Wow! Er det ikke en party? Du, Håvard, er det ikke her? Ikke er det? Jeg ser! Ser du? Jeg ser! Håvard, er det ikke her? Jeg blir rundt, vet du. Men gå rett frem, da! Håvard, er det ikke her? Jeg går rundt, da. Du må ikke se ikke her. Ja, ja, ja. Himmelen! Sånn! Er det ikke rett? Så, hva skal du snakke? Jeg er kjempeartig. Åh, kommer så bra. Jeg har ikke så bra. Oi! Oi, hjertet meg. Jeg har kjempet. Oi! Oi! Nei! Nei, jeg vil ikke den her tiden skal gå. Det fikk du ikke se noe ting. Ja, det er det. Jeg synes faktisk hva jeg gjorde her, og sånn som den har bøysene så mye. Det var litt ekkelt å sykke det. Det var jo kjempetøft. Det var litt takk til deg. Her er det tøft. Det er ordentlig mer, eller? Ja. Det er så dyr i dag. For vi er på Tivoli. Ja. Det her er det som er på Tivoli, eller? Ja. La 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 la